Nå smeller Eliteserien endelig i gang igjen. De første tre rundene er en deilig fotballbuffet spekket med kamper mellom lokale rivaler. Du får blant annet slaget om Møre og Romsdal mellom Ålesund og Molde allerede i runde 1. Eliteseriens kanskje heftigste oppgjør kommer i runde 2. Regjerende mester Molde tar imot erkefienden Rosenborg. Så avsluttes runden med et klassisk vestlandsderby, Brann-Viking. Runde 3 i Eliteserien byr på Odd mot VIF. Opp i øverste rettmaske! Kongen av Skien, Dag Eilif Fagermo, returnerer til klubben han ledet i hele 13 år. Men nå er han på røvertokt med Vålerenga. Se kampene på TV Norge, Eurosport Norge eller på Dplay.